1.47,61. Den tida er ute. Han er inne på 1.47,43. Nei! Han er opp! Hundredeler foran Henrik Kristoffersen! For en avslutning! Nå har jeg vært så heldig og fått trene så mye, så mange forskjellige bakker, og har mulighet til å trene i så å si hvilket som helst skianlegg i hele verden. Men fortsatt så er Markholm Skisenter det beste skianlegget i verden for min del. Det er veldig mange som har vært med på å forme Markholm til det der i dag. Både min far og spesielt farfar har jo vært med mye for å forme Markholm. Han holdt jo på der når pappa stod på ski, og så har han holdt på der når jeg startet på ski. Og han var med å bygge det første snøkanonanlegget i Markholm. Når jeg har trent der, så har det har så å si alltid vært bra forhold. Og det er liksom de ildsjela som er der, og det er foreldre til de som trener som står for snølegginga. Og det er liksom gjort til et sånt lite hjem, da, kan man si. Vanligvis så kjører jeg med DNB på jakka, mens under VM så kjører jeg for Marco. Jeg tror det kan bety veldig mye for de som holder på der ute hver dag, og har holdt på der i ekstremt mange år. Å få kunne kjøre da de to største rennene i året for min del, altså slalom og storslalom i VM, med Markholm på brystet, det er utrolig kult.